Hallo, hallo, det er Nordic CEO, og velkommen til Evil Genius. Jeg tenkte det var på tide å få ut en episode til, for det er mange som har spurt nå i de siste videoene jeg har lagt ut de triseste dagene. Hvor er det blitt av Evil Genius? Hallo, hva du holder på med? De har ventet på det lenge nå. Jeg måtte bare ha bittelitt pause, for jeg har spilt det mer eller mindre hver dag siden det kom ut, så jeg tenkte det var på tide å bare ta en bitteliten pause. Men så fant jeg ut at, vet du hva, dagens episode er jo episode 20, så da er det logisk at jeg tar en episode til nå, og så begynner vi med resten av episoderne neste uke, for da blir det episode 21, 22. Det er bare en sånn teknisk ting, ok? Det fungerer bedre for meg i opptak og sånne ting. Men vet du hva, folkens? Nå ligger jeg bra an her, altså. Jeg har lenge på kanalen med snakket om det. Ah! Du kan ikke skremme meg sånn. Jeg sitter her og forklarer noe veldig viktig. Ok, skal vi se magnets. How do they work? The truth is nobody knows, but this one works on people. Ok, det kan jo bli litt interessant, skal vi se. Jeg må sette på noe mer research. Knockout gas. Det er kult. Ok, er det noe mer vi kan ta her? Jeg har liksom bare lyst til å ta alt. Så er det gjort. Hva er dette her? Improve science minion vitality above 50. Science minions aren't known for pumping iron, but they'll work out like their lives depend on it. If their lives depend on it. Ja. Ok, begynn. Vi tar den. Så ja, jeg har lenge på kanalen min snakket om det, at jeg har lyst til å stack opp videoer og sånne ting, og bla bla bla. Men så har jeg liksom hatt en livsstil som har gjort at jeg har ikke hatt energi og sånn, og så har det ikke gått etter planer, og bla bla bla. Men vet du hva, nå etter livsendring, men jeg har seriøst terabyte liggende med opptak nå. Jeg har spilt en Raft, jeg har spilt en Astroneer, jeg og Svein var akkurat ferdig i går med en full serie fra It Takes Two. Jeg holder på med Da Vinci 2. Jeg fikk grønt lys fra Unknown Worlds i dag når det gjelder Below Zero, så jeg begynner å spille inn det nå. Altså, vet du hva? Life is great. Så, en ting dere har sagt til meg i kommentarene er det at er det ikke sånn at det skapet her kan holde mer gull enn paller? Og burde jeg heller ikke da bruke skap, for da kan jeg lagre mer i et mindre velv? Og det er et godt poeng. Jeg har egentlig ikke tenkt over det. Grunnen for at jeg har brukt paller, det er bare for det ser litt kulere ut. Men vi kan alltid prøve å finne ut av det, altså. Denne her, output 2000 gull. Så denne her da, vent litt, det der gir jo ingen mening, altså. Jo, for det er kostnaden som står der, ja. Ok, jeg trodde det var hvor mye guld det var, og det var outputen, og det er liksom bare sånn, her er noe som ikke stemmer helt. Men ok, sure, så det betyr at den har 2000, og den har 4000, så det er jo dobbelt så mye da. Og det er dobbelt så dyre da, men det er jo litt mer logisk. Så betyr det da at jeg bør begynne å bytte ut ting? Hvordan vil jeg egentlig gjøre det? For hvis jeg selger den, mister ikke jeg gullet da? Mest sannsynlig så gjør jeg det, men hva hvis jeg gjør sånn? Nei, det går ikke det, for da står nei. Så hvordan fikser vi det da? For jeg er litt redd for å trykke selv på den, altså. Ja, vet du hva? Vi skal vente at den er på 100% her. Og så skal vi se hva som skjer når jeg selger den, om jeg faktisk mister gull på det. For hvis jeg mister gull på det, jeg har råd til å offre en palle, liksom. Men hvis jeg mister gull på det, så betyr det at da er jeg nødt til å skifte ut skap med en gang jeg ser en tom palle, mer eller mindre. Eller bare bruke ekstremt mye penger før jeg gjør dette her. Men det er jo litt dumt det også, for jeg trenger jo pengene til å kjøpe skapet. Nå har vi en litt sånn vrien situasjon. En annen ting også jeg har sett i kommentarene, som jeg føler meg litt sånn idiot på, er det at dere sa det at liksom når jeg hadde problemer med strøm og det at jeg ikke fikk kjøpt nye ting og gikk tom for penger, bla, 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 så var det flere av dere som sa, hvorfor slår du ikke bare av strømmen på ting? Jeg vet ikke hva, jeg glemte at det var en ting. For du kan jo faktisk bare trykke på den, for eksempel, og så kan du slå av strømmen. Så ja da, det er ikke alltid like greit. Men har vi begynt å få en del av de der nye vaktene nå, eller? Der er det i hvert fall en. Mener jeg. Det er Pia. Og her er det en til som skal trene. Ja, ok. Nice. Det fungerer. Nå husker ikke jeg hvor mange jeg bestilte. Skal vi se. Det vil jeg faktisk sjekke. Target mount 7 og 25 guards. Er ikke det litt drøyt mye? Vent litt. Hvordan fungerer det egentlig? Altså,
Hvis jeg har 25 her og 7 der, vil det da si at når jeg har 7 stykk der, vil han fortsatt bygge seg opp til 25 her? Eller er det 25 her minus de 7? Forteller dette her også om guards? Det er kanskje ikke så viktig, egentlig. Jeg tror faktisk ikke det er så viktig. Jeg tror ikke vi skal tenke så mye på det. Men ja, vi har egentlig mer enn nok minions. Så da, jeg hørte det var i fellet som gikk av her, og det ser ut som de har klart å stoppe noen. Ingen av de er suspicious. Neida, dette her ser meget bra. Er det bare 3 stykk? Er det bare 3 stykk i dag? Eller ikke flere, altså? Nei, men det er greit det. Hvordan er det med feller og sånn her nå, egentlig? Vi har den der pinball-greiene, og så har vi vifta der. Vi burde... Nei, vi har det jo, ja. Vi har is der. Ok, men vet du hva? Det bør faktisk holde det. Men det er en ting jeg har lyst til å få inn her. Det er en sånn laserdør. Bare sånn i tilfelle at de skulle klare å komme seg forbi fellene. Men det er kamera der, og det er kamera der, så de kommer jo ikke så veldig langt. Og det var derfor jeg gikk for flere vakter, ja, for nå har jeg 2 sånne bord. Stemmer det? Nå er velvet fullt. Ok, da skal vi teste dette her. Sånn. Så hva skjer når de nå fjerner den? Og mens vi venter på den som skal selge her, jeg tror det er han. Er det Dylan som skal ta seg av det? Jeg tror det. Mens han jobber med... Vent litt. Jeg skulle multitaske, men jeg klarer ikke multitaske, for nå er han... Solgt, skal vi se. Ja, med mussepengene. Det er jo litt interessant, men jeg tror bare vi må gjøre det. Jeg tror faktisk vi bare må gjøre det mens vi har råd. Jeg tror det er den beste taktikken her akkurat nå, så selv. Dette her er litt sånn rart egentlig med selge gullet vårt. Det der er jo egentlig litt snodig da, for altså, hvis outputten på en sånn er 2000, hvorfor får jeg da bare 1500 gull når jeg selger det? Burde ikke jeg da få 2000? Det er jo gull, liksom. Men, hvis det er sånn de vil ha det, så er det sånn de skal få det. Ok, vi setter opp skap og sånn her. Jeg kan faktisk gjøre det så smalt, ja. Men vet du hva? Da går vi for det. Det blir en veldig, veldig sånn smal passasje og sånn her, men jeg tror faktisk det er bare litt kult. Ok, og så blir det der, der, der og der. Confirm all. Ok, så nå har vi litt oppbygging å gjøre her, eller ting og tang å fikse her, så good. Jeg hørte en felles jekka vei. Du prøver deg her nå, ja. Du kom ikke så langt. Vent litt, er det bobler dette her? Og det er bubble cannon. Det er jo ikke bubble cannon vi skal ha der, er det det da? Vi burde vel egentlig ta sånn freeze? Vet ikke, jeg lurer på om vi skal sette opp sånn freeze-feller her, jeg. Jeg vet ikke hvorfor, men jeg bare... Vent litt. Vi har jo laser wallo, da. Skal vi ha det som en sånn siste... Ja, vi har det som et siste skrik inni her. Og så har vi en laserdør foran der. Så det er liksom, hvis de kommer seg gjennom her, så må de jo gjennom laserveggen. Det høres ut som en kjempeplan. Jeg håper jeg har strøm til dette. Ja, vi har masse strøm. Stemmer det? Vi bygde jo noe her opp med, ja. Åh, vi holder fortsatt på med det, ja. Kanskje jeg bare skal utvide dette her om en gang? Jeg tror vi tar og gjør det. Vi bare gjør sånn, bare fjerner alt det greiene der. Men ja, nå kan jeg endelig si det som jeg hadde lyst til å si en stund nå. Jeg tror jeg glemte å si i starten at poenget mitt er at jeg ville egentlig ta en pause fra Evil Genius denne uka her, bare for å få litt avbrekk, men nå ble jeg giret igjen, altså nå er det jo egentlig det samme. Men det jeg prøver å si da er det at neste episode kommer på mandag, ok? For da har vi liksom... runde tall, på en måte. Vet du hva? Jeg har begynt å forklare noe som er egentlig totalt unødvendig å forklare, og så er det veldig vanskelig å forklare. Det er bare en teknisk ting. Vi må se litt på side stories. Skal vi se, vi har en reward her, så 30 000, det trenger jeg nå, faktisk. Vi får dinner bar. You kill people for money, don't you? Mostly. Sometimes I do it for fun. That works for me. And so do you. Okay. Nice. New side story available. Okay. Oh, jeg må nysa. Dette er høytalersystemet. Takk. Okay, så da må vi rett og slett gå for en ny side story her da. For vi må jo få inn flere sånne minions med nå. Så her har vi jo 2 forskjellige innen samme klassen da, som er litt interessant. Og så har vi også noe her, A Matter of Life or Death. Ok, hva er dette her? Our physicists have researched inanimate things for long enough. It's time to study living things, like poisonous plants, poisonous fish, and minions, to find ways to improve them. Ooh, det hørtes... Vet du hva? Start side story. Boss, we need to talk.
Must we? Every time you open your mouth, I get a headache. We're brushing up against the limits of our capabilities. It's time to explore new branches of science. Here it comes, stabbing pains right here on my temples. Do what you must. We can kidnap anyone who can teach you what you want to know. Nice, okay. Så basically er vi ute til bedre scientists nå da. Det er det som er tingen. Så kidnap a biologist. Oh, okay. Det er biologi. Den? Oh, nei, det er 4 minutter, ja. Kan jeg hente en annen plass? Går den å hente her? Vi kan hente her. Så 3 workers. Er det alt? Ja, ja. Okay. Og det tar bare 10 sekunder. Ja, men det er jo helt flott det. Da går vi for den da. Oi, vi har lite peng faktisk. Det må vi gjøre noe med. Forresten, det var noen som sa i kommentaren når det gjelder han karen her. Du må gjøre flere side stories på han for å bli kvitt han. Men så sto det et eller annet i de kommentarene om at det ble vanskeligere eller et eller annet sånt når han kom tilbake. Husker jeg det rett, eller husker jeg kommentaren feil nå? Det kan være jeg husker det feil. Vent litt. On a stakeout, making a daring escape on a hang glider. Altså, hun her, 007 her, hun er jo faktisk i samme zone som jeg gjør en sånn ting, da. Åh, nei. Det er mulig vi får oppleve noe nytt her nå. Det kan jo bli litt interessant. 25%, vet du hva vi trenger med? Enda mer gull med. Vi har lite gull med, faktisk. Kan jeg hente noe gull her? Eller? Nei, vi begynte på den der, ja. Stemmer det? Det er der vi henter gull, ja. Kan jeg hente noe her? Oh, what's this? Oh, det var den det, ja. Haha! Ok, det er litt kult. Hvor skal den stå da? Skal den stå inne på laboratoriet den, muligens? Ok, jeg begynner å gå tom for ting og research her. Jeg vet ikke hva, vi skal improve Maximilian sånn at han nå kommer litt i bedre form, at han kan endre litt livsstil. Han er litt sånn rund, han karen her nå, så det er kanskje på tide om vi begynner å endre livsstilen hans litt. Hvem er det som er her inne? Du var en vanlig sånn, ok, escort prisoner, og så tar du den. Sånn. Men ja, er det her inne da vi skal bygge den der tingen? Training room? Nei, training room. Vent litt. Trophy cabinet. Åh, det er jo kult. Det må vi jo ha. Det er jo stilig, da. Nice. Vi skal ha noen sånne. To sånne. Vi har ikke så veldig god råd, så det får bare bli sånn. Men hvor er den der nye tingen jeg lærte, da? Infirmary. Åh, er det her, ja? Ja. Se her, vet du. Nice, men jeg har jo ikke plass til den her inne da. Blæ, så jeg er nødt til å endre litt på det rommet her, jeg. Det skal vi gjøre. Vi tar oss ut videre dit, og så tar vi den sånn, og confirm all. Jeg lurer på om vi skulle gjort hele det rommet her på en litt annen måte, men det finner vi ut av etter hvert. Hva annet nytt tar vi her? Vi har noe i korridoren. Det er... Åh, ja, det er Poison Darts og Giant Magnet. Jeg skal ikke trykke på deg, for da mister vi ikke de der symbolene. Så husker vi litt senere, mener jeg. Dinner Bar. Hva er forskjellen på de to? Partially restores minion smarts and vitality, ok? Og den... Partially restores minion smarts and vitality. Meat and potatoes are favored by muscle minions. Simple food for simple folk. Ok, så... De vil ha en litt annen type mat, de, altså. De er jo litt sånn interessant, da. Åh, det hadde vært veldig greit hvis jeg hadde fått plass til den her inne. Jeg får plass... Nei, jeg tror ikke det vil gå. Nei, det vil ikke gå det. Åh, du kan bruke Ctrl Z, faktisk. Jeg har trykt her nede, jeg. For undo, liksom. Men, da virker det som om vi må faktisk begynne å tenke på en ny kantina. Faktisk, så nå har jo jeg trykt på den der, men vi husker vel at den er der, gjør vi ikke det? Satser på det. Innen Sanctum også er det noen nye ting. Fish statue, noble bust og plint. Ok, så vi skal ha en fish statue. Det koster ingenting, så da bare gjør vi sånn. Og det koster ikke de hullene jeg satt inne på, oh my god, treningsrommet. Koster ikke de heller noe, kanskje? Vet du hva? Vi skal ha noe sånn aircondition her inne. Sånn, flott. Og se her, vet du, nå har de jo fått opp, nice. Pengene er på vei opp igjen, sagt men sikkert. Vi var på 25%, noen på 20%, så vi gjør et eller annet rett. Vet du hva, Maximilian? Du kan ta oss og kjøre en sånn train faster. Nei, det kan du ikke. Du må faktisk gå og slappe av litt først, så... Bare ta deg av det, du. Spring, Maximilian. Spring!
Jeg tenker måten han springer på. Det er en genial karakter. Oh my god. Ok, så vi har en biologist i fengsel her, så escort prisoner, og så sender vi han til stolen. Og så finner vi... Hva i alle dager du har på deg da? Ok, han har sånn drakt han. Kanskje han har pollenallergi eller noe sånt. Det er mulig. Ok, vi driver og blender han her nå. Jeg tror han er ferdig. Ja, det klarte han ikke mer. Det var alt for sterk lys. Alt for sterk lys. Det var så sterkt han døde, faktisk. Ok. The interrogation yielded some useful information on how to build a biologist trainer. Aha! Wow, har vi plass til det her inne nå da? Jeg tror faktisk ikke vi har plass. Åh, den er stor den. Nei, den er ikke. Han var ikke så stor. Åh, kan jeg få plass til den? Hvor kan jeg få plass til den? Vi får plass til den der. Confirm all. Det er mulig vi må fjerne litt benker og sånne for å få inn mer ting her nå, men det skal gå fint det. Den treningen her går tregt, for vi har bare en, og det er litt dumt. Jeg tror vi faktisk må tenke på etter treningsrom. Oppe i andre etasje her, for nå skal vi jo være ei til kantina og sånn her også, ikke sant? Ok, alle dager er det som er inne i her da, dette er jo levende planter jo. Hva? Hva i alle dager? Så da skal jeg kunne trene biologists. Jeg vet ikke hva de kan gjøre. An advanced science minion able to unlock the mysteries of life and advanced research. Oh, nice. Ok, vi går for 3 stykker av deg. For jeg vet ikke hvor mange vi trenger og sånn, så vi tar bare 3 stykker nå til å begynne med. Det funker. Ok, så her kommer en scientist som skal trene. Det er nice. Hvordan funker treninger her da? Er det bare å studere plantene litt og ja, peke litt på dem? Og så er det å se litt inn på den der skjermen der, og se litt igjennom det. Det er et eller annet mikroskop, høyteknologisk opplegg. Ok, så du bare studerer ting til du plutselig blir biolog. Er det biolog dette? Ja, biolog. Ja, men se det. Da ser det ut som vi får gjort en side story i løpet av episoden her da. Det er jo good, good, good. Veldig, veldig good. Har de fått opp alt her? Ja, man har laservegg. Den så faktisk litt farlig ut. Jeg er ikke veldig spent på hvordan den fungerer, egentlig. Det er det som sa at jeg håper noen klarer å komme seg gjennom fellene og bryte seg gjennom her, for det... Jeg vil se om de bare blir delt i biter, liksom. Og kanskje han er dum nok til å gå inn i nå? Han må bare åpne døra først. Ingenting skjer, ok. Ingenting skjedde, det er greit. Maximilian, nå yes. Trenger vi deg. Har du... Kan du ta deg nå? Train faster? Jeg rekner med det, hvis du stikker hit. Hvorfor kan jeg ikke trykke på den? Hvorfor den grå ut? Ah, der er jeg. Ok, det var på grunn av at jeg satt i stolen. Da vet vi det. Se her, vet du. Jeg har med pokaler på plass og greier. Wow! Wow, jeg digger det. Ok. Så, train faster. Du må bli ferdig. Sånn. Hey! A new type of minion is now available for training. Nice! Ok. Så, collect reward, 30,000, ja det trenger vi nå faktisk, vi er oppe på 54%. New item, organic sample, centrifuge, og minion type, og sushi bar. Wow, vi må lage en helt ny kantina i neste episode, tydeligvis. Biology, that's the science of sharks, right? We study life, and ways to end it. Like I said, sharks. Så Maximilian er like giret på haier som meg. Men altså, hvis vi skal ha haier, så må vi ha laser oppe hodet på det, altså. Ja, men hvis vi er ferdige med den researchen der, så kan vi bare gå for den nå, så har vi liksom gjort alt her. Da mangler vi faktisk bare den, tror jeg. Så har vi gjort alt på de 2 første sporene her. På absolutt alle. Ja da, jeg tror det stemmer ganske bra. Da må vi bare unlocke 2 minion types til, og så er vi ferdige med A Moment's Calm. Så da kommer vi videre i storyen, og forhåpentligvis så kan vi da begynne på dommedagsvåpenet vårt. Og så gjør bedre research og sånn. Så kanskje litt kort episode i dag, men som sagt, jeg vil heller spille litt mer Evil Genius neste uke. Jeg trenger litt pause fra spillet sånn, og jeg kan ikke bare sitte og spille det spillet her. Så derfor har det vært litt sånn forskjellig. Det har vært litt Descenders i dag. I dag, sier jeg, denne uka. Tusen takk for tilbakemeldingene på de videoene der, for jeg redigerer deg på en litt
annen måte. Jeg har vel aldri redigert på den måten før. Det bare jeg som driver og leker meg litt og tester nye ting. Jeg har så mye energi etter livsendringen min at jeg vet ikke hva jeg skal gjøre av den. Så det bare en sånn liten morsom ting jeg fant på. Og når det gjelder Fireworks Mania, da vil komme flere episoder. Der er flere som vil ha episoder der, så det skal jeg også fikse. Så jeg vil bare si tusen hjertelig takk for at dere følger med. Dere er best. Altså, dere er fantastisk. Jeg er så glad for at dere ønsker å følge med. Jeg er så glad for at dere ønsker å abonnere og bli med og støtte kanalen og sånne ting. Vet du hva? Jeg digger dere. Så tusen hjertelig takk. Trykk like. Vi ses, folkens. Ta-ta. Ha-ha-ha.